Wow. Jeg har det trivelig. Snikfilming, ja. Hvem er gutta? Yes. The show must go on. Ja, du sa noe på kompene nå, så... Hæ? Du fikk du så havet? Hvem? Du sa. Åh. Men jeg må bare innrømme at det kjenner deg, ja. Nei, du... Thank you.
Kjøper. Jeg er på i laget. Du snakker litt da. Ja. Nå går det noe sykkel samtidig som snakker.